Thank you.
hele tatt. Men ikke løft så høyt frem på ditt vers. Da er det løftet av håndvekk, så du går til den hjelden om. Så frem matten. Der er det tida. Rett ut. Alt sammen i dag er det. Press frem matten. Kjenner du det? Prøv litt. Jeg vil holde om den hele tida. Kom så langt frem i klara. Forsøkte jeg langt frem og prøve å holde hofta inn og lyse deg rundt. Rolig bevegelse, kontroll, viktig. Ikke raske skrurre. Slepp å se rolig nyhetet. Strake bein, strake armer. 5 sekunder til.